Er vi klare? Ja. Har du truffet noen enkle mennesker? Ja. Noen som har kjøret butikk med? Ja. Går dette bra? Ja. Da starter. Ja, du kjenner deg med selv, gjør du ikke? Den er god. I mine 35 år som seriegründer, hvor jeg har vært med enten å starte selv eller deltatt i oppstarten av til sammen 16 selskaper, så jeg har observert hvordan innovasjon, den viktigste faktoren i innovasjon er nysgjerrighet, men også hvordan kanskje den viktigste drivkreftene fremover for disrupsjon er digitalisering. Og nysgjerrighet, det tror jeg jeg arvet fra min far. For min far, etter at min bestefar var med å trekke strømkablene over fjellet ned til den verste bygda Flokkenes i ytterste Føddefjorden, så kjøpte far min, nysgjerrig som han var, delte på postordret og bygde bygdas første radio. Det landet han en jobb i luftforsvaret på, hvor han møtte min mor på perm fra Sola flystasjon. Og de likte hverandre så godt at de lagde meg. Jeg ble med på lasset over til Rygge, hvor jeg vokste opp. Rygge og senere Råde. Og jeg har hatt mine tusener av timer i Moss svømmehall, i Moss svømmeklubb. Og det er grunnen til at jeg kan stå her så sprek som jeg gjør i dag. Så jeg tenker, for meg så er disrupsjon innovasjon. Innovasjon er å ta tak i noe som er bra, som funker, men gjør det litt bedre. Mens disrupsjon har jeg lært. En grei nøkkelregel for det er at hvis du kan enten bli utsatt for, eller selv lage noe som er 10 ganger bedre enn det bestående, eller gjøre det samme til en tiende part av prisen, ja, da har du skapt eller blitt utsatt for noe som er disruptivt. Og mitt første teknologiske vendepunkt, det hadde jeg på ungdomsskolen i Råde, i møte med den elektroniske lommekalkulatoren. Det vekket en nysgjerrighet hos meg. Jeg har den ennå, det er lykkeamuletten min. Og den virket helt til jeg testet den en vakker dag, og den falt i gulvet og sluttet å virke. Så hvis det noen elektroingeniører her som kan hjelpe meg med å få den i liv igjen. Men det vekte nysgjerrighet hos meg. Så da jeg kom på BI og begynte å studere, så kunne jeg noe som ikke de andre studentene kunne. Jeg kunne programmering. Jeg hadde lært noe ikke de andre kunne. Det landet jeg en veilederjobb for de andre studentene. Og med det på CV'en så fikk jeg en godt betalt kveldsskolejobb for EDB-skolen. EDB med programmering. Og da var jeg godt på vei til mitt første innovative øyeblikk. Fordi når sommeren nærmet seg, så tenkte jeg, pokker heller, hvorfor stenger de skolen? Kan de ikke holde åpent? Så kunne jeg fått en godt betalt lærerjobb i sommerferien. Så jeg sa til Veiby med tversårsløyfe, hvorfor stenger du? Og han så på meg et nanosekund og tenkte på å stenge en sommerferie. Og sa, ja, det var en god idé, Jan, kan ikke du gjøre det? Så jeg var oppgradert til Norges første rektor på sommerskole for EDB med programmering. Og det ble en formidabel suksess. Vi fikk massiv medieomtale rundt om i det ganske land. Alle tabloidavisene skrev om det, toppet seg på NRK, Dagsrevyen, lørdag. Jeg ringte Veiby, han holdt på dette av stolen. Resultatet av denne lille innovative ideen var at påmeldingen til de ordinære kursene på EDB-skolen gikk i taket. Og jeg, smart som jeg var allerede den gangen, forsto at de skulle tenke de måtte ha mange flere datamaskiner. Og jeg sa til Veiby, hvorfor kjøper du disse dyre minidatamaskinene fra Norsk Data når jeg kan reise til Taiwan og kjøpe noen av de nye PC-ene? Mye billigere, direkte fra produsenten. Og Veiby blendet min suksess med sommerskolen. Han sa det var en god idé, Jan. Og jeg reiste til Taiwan, og det var startskuddet på Unic. Og det var bare svart-hvit bilder, som du husker, det som er gammel nok til det fra den tiden. Jeg fikk med meg 4 medstudenter på BI. Vi startet Unic. Vi introduserte PC-en i det norske markedet. Det ble Norges raskest voksende bedrift på 80-tallet. Vi doblet og tredoblet omsetningen 7 strake år. Det var min første møte med disrupsjon. Og som dere vet, mange av dere her, så er Norsk Data for lengst i historiebøkene. Og det har jeg sett hvordan disruptive teknologier har blitt lansert med stadig hyppigere hastighet. Og de gangene det har kommet nye digitale teknologier som har hatt en kraft i seg til å endre måten vi jobber og lever på, det har vært gode øyeblikk å starte nye virksomheter. Så av de 16 selskapene mine, så kan jeg love dere at de har tjent mest på har vært i disruptive øyeblikk. Beklageligvis så har jeg ikke stått for så mye av disrupsjonen selv, men jeg har ridd på bølgen disrupsjonen har skapt. Og nå ser jeg de siste 10 års endringer med store data og med skytjenester
har gitt oss et helt annet rammeverk, også for entreprenører å starte opp. Når kan du i dag starte opp en virksomhet 100% skybasert, nesten uten kostnader, og drive den helt i skyen? Og så vinker 5G-nettet rett rundt hjørnet, så den neste store disruptive kraften med en fantastisk spennende potensiale. For ikke snakke om hvordan AI nå driver fram, ikke bare en, men mange ulike teknologier som hver for seg har disruptiv kraft og som sammen dynamitt. Og det alvor. Og næringslivet i Norge, tross lyse innlegg fra mine to foregående, så sannheten at det aldri vært så mange konkurser på 25 år som det var i fjor. Så det jeg skal gå gjennom for dere i dag, det mye. Men jeg deler med dere alle slidene mine, det kan laste dere her. Og der vil dere ha slides med linker til å kunne gå i dybden på en del av det innholdet jeg vil dele. Jeg skal fortelle om de nye disruptive kreftene som i sving, hva det vil bety for oss, hvordan vi kan forholde oss til digitalisering, og konkret hva kan vi gjøre med det. Og så oppsummere med å fortelle dere hvordan jeg selv holder meg oppdatert og hva jeg gjør. Så hvordan står det til i Norge? Og det står jo som min tidligere kollega her sa, det står jo ganske så bra til. Vi ligger helt i verdenstoppen som digital nasjon. Helt øverst. Målt på internettaksess, næringslivets bruk av offentlig forvaltning, digitalisering, ferdigheter i bruk av teknologi. Men vi i en kvadratur som farlig. Vi sakker akter ut. Vi blir forbigått av land med en helt annen gjennomføringskraft enn det vi har i Norge. Og det land jeg sier, jeg sjeleglad for at vi lever i et norsk demokrati, og at vi tar oss tid til utredninger og stiller spørsmål og vurderer før vi innfører teknologi. Men det likevel et tankekors når disse landene med en helt annen gjennomføringskraft fosser forbi med å ta i bruk nye teknologier. Og som dere vet, Kina aller lengst. Og så må vi ikke glemme i vår iver på digitalisering at det faktisk så mange som 400 000 mennesker i Norge som helt utmeldt. Som ikke digitale. Og det handler ikke nødvendigvis om alder. Det handler om interesse, holdninger, ferdigheter. Disse må vi også huske og ha med oss i vår iver på å digitalisere det vi digitaliserer kan. Og jeg ser selv bare min kone og jeg, vi har til sammen 5 barn i alderen 9-22 år. Eldstemann, Christian, via studier, snart på vei inn i arbeidslivet, han vil jo aldri sette sine bein i en bankfilial. Han vet jo ikke hva det engang. Ringe kundeservice. Han vil ha lynkjappe svar på chat, umiddelbart. Jeg sa det, jeg fikk en kommentar fra en banksjef som sa jo det ville han når han kommer og skal søke lån til sin første bolig, svarte han litt snurt. Så sa jeg, vel, jeg skal fortelle litt mer hvorfor, kanskje ikke likevel. Poenget mitt med disse at vi 7 i vår familie alle eksponert for teknologi på ulik vis gjennom vår levetid. Det kjempeforskjell på 9-åringen og 22-åringen. Minstemann. Minstemann på 9 år, han den første av barna som fullstendig selvhjulpen. Han har aldri spurt om hjelp. Det kanskje når han spør om et passord til en tjeneste jeg har satt, for å begrense han litt. Hver og en av disse har ulike verdisyn, de har ulike holdninger, de har ulike ferdigheter, de et lappeteppe. 7 ulike generasjoner, det har vi aldri tidligere sett. Disse folka her, den gjengen her, skal dere møte i arbeidslivet som kolleger, og de skal møte dere som kunder, nye kunder. Hvilke krav stiller de til dere på arbeidsplassen, og hvilken krav stiller de til dere som kunder fremover? Jeg kaller den gjengen her med en fellesnevne for den utålmodige generasjonen. De er vant til å svare på alt med en gang. De googler jo. De er vant til å få anbefalinger. De er vant til å få forslag. Tror dere kommer til å være annerledes når de kommer på jobben? Sin første arbeidsplass? Hvem det som har med printeren å gjøre? Den virker ikke. Min far, han jobbet i luftforsvar hele sitt liv. Min generasjon endret arbeidsplassen kanskje 3-4 ganger i løpet av et yrkeskarriere. Den gjengen her, hvis ikke de fornøyd på jobben fra dag 1 i et innovativt, kreativt, fremadlent miljø, så begynner de å tenke allerede etter de første 2 ukene på sin neste arbeidsplass. Og det tankekorset vi bør ta med oss. Selv minstemann har fått generasjon alfa. Jeg så det i vinterferien. Alexander møter Marwan fra Jordan. Marwan fra Jordan, den arabegutt fra en helt annen kulturkrets. De snakker pokker meg flytende amerikansk. Bedre enn meg, riktig nok med Texas-aksang. For de følger samme YouTuber, viste seg.
De ser de samme Netflix-filmene, de spiller de samme spillene. Sant? De har vokst opp i et globalt verden som milevis fra hva som var mitt tilfelle, eller de andre barnas oppvekst. Alexander kommer hjem og viser med sin superdatamaskin. Her hunden vår. Dette rommet mitt. Her soverommet til mamma og pappa. Det fantastisk. Så hvordan ser det ut fremover? Hvilke disruptive teknologier det som kommer? Jeg kan si det første som skjer på kort sikt, det at vi ikke lenger mobiltelefon tilpasset som det viktigste grensesnittet. Det viktigste digitale grensesnittet vårt mot den digitale verden kommer til å være ansiktsgjenkjenning, stemmestyring og VR-AR-teknologi. Vi kommer til å se smartere energi, vi har hørt spennende innlegg om, fremover, som kommer til å snu opp ned på veldig mye, sammen med tingenes internett, med data overalt, med sensorer overalt. Vi kommer til å se roboter som for alvor ikke bare går inn i industrien, men også kommer inn i våre private hjem. Autonome roboter. Dere kan jo bare tenke dere hvor mange roboter jeg har kjøpt gjennom mitt liv. Jeg kjøper alt som enten ruller eller kan gå på to bein. Og jeg har hatt så stor glede av å se hvor enorm utvikling det har vært. Nå virker det lille vaskeroboten min. Støvsugeren tømmer seg selv 30 ganger før jeg må gå og tømme støvbeholderen. Det fascinerende. Vi vil se hvordan 3D-printing kommer til å snu opp ned på logistikk og verdikjeder, slik vi kjenner det i dag. Og vi kommer til å se hvordan selvkjørende, autonome kjøretøyer av alle mulige varianter, ikke minst droner, kommer til å utfordre oss på logistikk og våre private liv. Ikke minst, og dette kanskje favoritten min, nå som helse blitt digitalisert, så kommer vi til å se eksponensiell utvikling som får betydning for våre liv fremover. Jeg ynder å si det sånn at 60, som jeg akkurat har fylt, 100 blir det nye 60. Og det tror jeg på. Så jeg sikter på en pensjonsalder på sånn rundt 120, og har tenkt å plage det lenge med foredrag. Så får vi bare håpe at de knekker Alzheimer-koden, så ikke jeg bare snakker om 80-tallet i årene som kommer. Og AI og internett versjon 2.0, blockchain, som de fleste svimer av når jeg begynner å snakke om, det blir det nye internett 2.0. Jeg skal gå gjennom noen av disse teknologiene i dag. Den viktigste drivkraften til alle kunstig intelligens. Det forstår jeg dere allerede har hatt oppe som et tema flere ganger. Men det sånn med teknologier møter alltid motstand. Vi er sånn laget som mennesker. Og hva det som skjer? For bare noen få år siden så var det bare ett av disse selskapene som var blant verdens fem største. Det var Microsoft. De andre var finans, olje, energi og gass. Nå er det disse som suverent troner verdens toppen av verdens mest ledende og mest verdifulle selskaper. Hva er det de er? Jo, de er jo først og fremst teknologiselskaper, men først og fremst er de plattformselskaper. De har en veldig enkel tilnærming. Kan det digitaliseres? Kan det automatiseres? Kan det selvbetjenes? Ja, da lager vi, eller en av våre 100.000 partner, en tjeneste som gjør nettopp det. Og det er på en måte den første øvelsen jeg gir alle når jeg snakker om dette. Ta en hard titt på arbeidsoppgaven din i dag. Den jobben du gjør. Still deg det spørsmålet. Kan den jobben jeg gjør digitaliseres? Kan automatiseres? Kan den selvbetjenes? Ja, da må jeg se og få gjort noe med det. Og du kan ikke sitte på ræva og vente på sjefen. Du må ta initiativ selv. Og hvis ikke du gjør det, så kan du være sikker på at den jobben du gjør i dag kommer til å bli erstattet av noen andre som gjør det. Og som løser den på en annen måte. Og så har vi da disse som vi som så vidt kjenner til og ikke bryr oss så mye om. Når kineserne har rast fra seg på det markedet, så kommer de her stormende inn i det norske markedet med vanvittig gode, fristende løsninger og produkter på tjenester. De har da en kjempefordel som ikke vi har i Norge. De er gjennomdigitalisert fra start. De har hoppet over PC-en. De har fullautomatiserte betalingsløsninger. Og de er søren døtte meg 1,3 milliarder mennesker. Og de har så mye data de bare vil. Og de bryr seg fint lite om GDPR og andre slike hindringer. Og det andre, USA har de ledende forskerne på AI, men forskjellen mellom Kina og USA når det gjelder AI-kunnskap, det er 16 timer, og det er tidsforskjellen. Det blir tatt i bruk i Kina med en gang, og de har den fordelen at de har 100.000 ingeniører som tar AI i bruk og gir oss tjenester. Så sånn, vi bare venter det. Det handler om data, og det handler om hvordan AI driver dette frem. Dette har skjedd ganske så fort. Det er ikke mer enn 2017 hvor Google formulerte sin nye visjon. AI first. 2017. Under 3 år siden. Tenk det. Nå driver AI all tjenesteutvikling. Alle selskaper. Så jeg kan i hvert fall, for jeg har avslått i AI-delen, si såpass
Vi kommer til å tenke i årene som kommer, at hvis det ikke er AI-tilkoblet, ja, så virker det ikke. Akkurat som vi tenker i dag, skrur vi av strømmen, så virker det ikke. Sånn vil vi tenke. Og forklaringen på dette her er veldig enkel. 90% av alle data vi har generert i hele menneskehetens historie, ble skaffet til AI i fjor. Tenk det. Det i kombinasjon med en eksponensiell utvikling i regnekapasitet. Datamengde og regnekapasitet, det har gjort at vi har sett den enorme fremdriften på AI-systemer de siste bare to årene. Så er det sånn i AI-verden at man sier store datasett trumfer gode algoritmer. Så det gjør at vi i Norge, vi har jo ikke så himla mye data. Men den gode nyheten er at sånn er ikke lenger. Nå syntetiserer det relativt små datasett fra relativt internasjonal samling, små norske virksomheter, og du kan simulere og gjøre veldig mye med AI med enklere verktøy. Og utviklingen der skjer fantastisk fort. Og vi er sånn, i den digitale økonomien, så er det jo så enkelt, som at hvis du har store nok tall, store nok mengde kunder, så er alternativkostnaden for å legge til en kunde, den er jo lik null. Så lenge du kan distribuere, oppdatere, ta deg betalt for, sende disse til hele verden, så spiller nesten kostnadene ingen rolle lenger. Og da er vi på vei mot det samfunnet som jeg sier, hvor vi har freemium-modeller nesten på alt. Vi går mot en verden hvor alt blir gratis. Alt som er digitalt. Og så er det de få av oss som er villige til å betale litt for det lille ekstra. Og skal vi være konkurransedyktige, så er vi nødt til å gjøre det. Vi må betale, mens alle de andre får det gratis. Så utdanning blir gratis. Kvalitetsutdanning blir gratis. Vil du ha et diplom? Ok, da koster det $100. Rettshjelp blir gratis. Og selv energikostnader er på vei nedover. Transporttjenester. Høres det spinnvilt ut? Massiv mengde med tjenester vi i dag er vant til å betale for, kommer til å bli gratis i løpet av de neste 10 årene. Og når jeg sier det, så er det mange som rister på huet, særlig min kone, som sitter i Hafslundstyret. Sier at energikostnader er på vei mot null. Det er de. Men bare tenk, hvis vi ser tilbake på 2010, hva som har skjedd bare på 10 år? Hva som har blitt borte? Hva som har blitt gratis? Ja, mine barn ser jo kun på NRK av én grunn, og heldigvis, de viser det på skolen. Eller så er det YouTube. Det ligger jo 100 000 av videoer ute gratis på YouTube. Musikk er blitt gratis med Spotify. Skype, det er ikke mange år siden jeg budsjetterte et prosjekt med telekonferansesystem på avdelingskontoret. Det er mangfoldige 100 000 kroner. Det er gratis. Det er titalls av tjenester som tilbyr konkurrerende tjenester. Alldeles gratis. Du kan laste ned 100 000 av programmet på din smarttelefon. Gratis. Hvilket som helst problem. Hvis du er en liten bedrift, eller for så vidt en stor bedrift også, så har du alt du trenger av programvare til å drive butikken din nesten. På Google. Gratis. Lagring i skyen er blitt gratis. Utdanning er i ferd med å bli gratis. Og hvis du har en god idé og vil kommunisere med resten av verden, ja, så er det gratis i sosiale medier. Dette har skjedd på under 10 år. Det skjer, det sniker seg inn som en del av vår hverdag, uten at vi nesten legger merke til det. Og sen så bruker jeg gjerne dette eksempelet, hvor jeg solgte Unique, mitt første selskap, og var steinrik i min målestokk. Vi hadde alt det her. Er det noen som kjenner igjen den gjengen der? Jeg klarer ikke å kaste det, for jeg samler jo på alt. Så jeg har en liten sortering av kassettene mine her forleden. Men det er så... Alt er jo der nå! Jeg gjorde en opptelling. 40 fysiske produkter har forsvunnet inn i denne smarttelefonen som jeg går rundt med i lomma. Og min spådom er at den også blir gratis. Jeg kjøpte en konkurrent i min Apple-phone fra Wish til 219 kroner. Det ble til og med levert på døra. Og den funket helt utmerket. Det er fantastisk. Hvordan er dette mulig? Peter Diamandis og Ray Kurzweil. Det er to herrer jeg følger. Stifter av Singularity University i USA. Han har beskrevet et eksponensielt utviklingsløp gjennom sine 6 D'er. Først blir det digitalisert. Når det er digitalisert, så går vi gjennom en forvirringsfase hvor vi ikke helt skjønner hva vi skal bruke teknologien til. Vi lar oss forvirre. Hva skal vi med det? Det beste eksempelet på det er jo det digitale kameraet. Allerede funnet opp på 70-tallet. 74. Med kassettspiller. Som en lagringsmedium. Det var 0,1 megapiksel. 2 år etterpå så var det 0,2 megapiksler. 2 år etter det igjen så var det 0,4. Så 0,8. Og så var det pluss 1,6. Og så var det 3,2. Og hva skjedde da? Når det som er inne i foto, 3,2 megapiksler, da begynner å ligne noe. Og vips, så var det over. Og det blir disruptivt. Og jeg har jo med stor sorg sett at min favorittbokhandel gjennom hele mitt liv ble lagt ned i Råde etter 50 år. Og den har virkelig fulgt meg i 50 år, altså. Legg merke til reklameskiltet, hang der til siste slutt. God dag.
Det fascinerende jo, når det disruptiv, så blir det også dematerialisert, som med filmen, forsvinner inn i kamera. Når det dematerialisert, så blir det demonisert. Det koster ikke noe lenger. Og når ikke det koster noe lenger, hva skjer da? Jo, det blir demokratisert. Det blir tilgjengelig for alle. Det fascinerende. Og det som skjer nå, det at det nå skyter SpaceX og de store plattformene opp satellitt på satellitt for å gi hele verden tilgang til internett. Det skjer i disse dager. 12 000 satellitter skal opp av SpaceX. Hele verden får internettilgang. Hva skjer da? 4 milliarder nye mennesker kommer på nett. Hvis vi leter etter muligheter for norsk næringsliv. En 10 år gammel jente i en slumby i Afrika, med en smarttelefon som kanskje har fått gratis i bytte mot data. Hun har tilgang på medisinsk hjelp, rettshjelp, grundig hjelp, og mer informasjon enn en Harvard-professor hadde for 5 år siden. Tenk deg når vi møter henne som konkurrent, for det gjør vi jo. Men tenk deg også hvilke muligheter det gir for oss som marked. Tenk på alle geniene vi kom til å oppdage, som vi aldri ville møtt hvis ikke det var for internett. Tenk hva som vil skje bare på noen få år fremover. Og det skjer jo innenfor teknologiområdet på teknologiområdet. Det mange ikke får med seg, at vi ser en eksplosjon i sensorer. Og de blir så billige at vi kan putte dem ikke bare på nye ting, vi kan putte dem på gammelt utstyr, gammelt produksjonsutstyr. Gamle mennesker. Jeg har det her. Prisene stuper. 100 trillioner sensorer i 2030. Tenk hvilken mengde data det skaper som mat for AI. Og Internet of Things, eller det nye begrepet dere kan lære dere, Internet of Intelligence. Nå som vi endelig har fått til det der skygreiene, så skal vi jage meg flytte tilbake til gjenstand. Også. Så det forventes at så mye som 75 milliarder objekter som i realiteten superdatamaskiner, vil være blant oss. Vi sier at vi har nesten 7, 8, 9, 10 superdatamaskiner rundt oss. Det er bare å tenke på bilen. Det er bare å tenke på det vi har, smarttelefoner, TV-en, kjøleskapet vårt etter hvert, roboten i huset, alt det som skjer i industrien. Så vi flytter dataprosesseringen tilbake til gjenstandene, og lar de produsere og utføre oppgavene lokalt. Edge. Og det mest spennende, som mange ikke helt har fått med seg, det jo 5G-nettet. Nå går vi til neste generasjon. Vi har 10-100 ganger raskere internett. Men det man ikke helt har tatt, det at det gjør jo ikke bare at vi får et mye mer superrask internett, men vi får et internett som gjør at alle gjenstandene våre for alvor blir mobile. Og det ganske ambisiøse prosjekter da. Telia gikk jo ut og sa nå at innen 2023 så skal de ha dette landstekende. Og det gir enorme muligheter for veldig mye fremover. Så det spennende. Så vi har smarte hjem. Jeg vet ikke hvordan det med dere, men jeg hadde et hus som brann på Valer. Og når jeg skulle sette det opp igjen, så bestemte jeg meg for å sette sensorer og automatisere alt jeg kan. Og jeg kan jo si at det har vært gøy, men også litt frustrasjoner. Men nå begynner det å bli plug and play. Det kommer til å virke. Så innen 2025 så mener jeg at så mye som halvparten av internettrafikken kommer til å gå mellom gjenstander i hjemmene våre, privat. Så ikke bare vil gjenstandene kommunisere med oss, de vil kommunisere med hverandre og lære, og hjem vil kommunisere med andre hjem. Og tenk hvilken mengde data som genereres som følge av det. Og det samme gjelder selvfølgelig med smarte byer. Smartere alt. Vi i ferd med å bygge verden om til en eneste stor datamaskin. Det som bekymrer meg litt er at det ingen sentral strategi, det ingen nøye gjennomtenkt plan, det bare skjer. Og hva blir konsekvensene for norsk næringsliv? Det var Telenor var til stede her. Jeg vet det. Og jeg har brukt den siden. Det morsomme jo hvordan Airbnb ut av det ingenting. Hva det de gjør? De kobler mennesker som har behov for rom med mennesker som har rom via en digital plattform. Og vips, nærmest over natten så har de tatt nesten halvparten av hotellovernattingen i Norge. Her er tankegårds, inn fra sidelinjene. Det morsomste eksempelet jeg bruker her Starbucks. Det finnes jo ikke noe mer analogt produkt enn en breinheit kopp kaffe. De digitaliserer kundeopplevelsen, innfører et fordelskort, og over natten så var det blant USAs største innskuddsbanker. Tror dere bankene i USA så den komme? Nei. Digitalisering. Apple Pay. Er det mange som bruker Apple Pay her? Jeg har selvfølgelig lagt inn overalt og tatt i bruk.
Jeg heier på Vips og håper de lykkes med sine internasjonale ambisjoner. Men jeg har mine tanker om kanskje det et tøft lokomotiv å stå imot. Og det ikke bare Apple gjør det. De tilbyr meg Apple-kort gratis. Og så sier de kanskje, Jan, vet du hva, bruk det kortet her, så skal du få 5% på alle Apple-kjøpene dine. Kommer jeg til å ta det i bruk? Man kan jo spørre meg hvor mye Apple jeg kjøper. Det er klart jeg gjør det. Og når Uber gjør det samme når de tilbake igjen i Norge, så sier de ikke bare til sjåførene sine, her et godt kort for deg å bruke. Vi har en god forsikringsordning også. Og så har vi for øvrig pensjonssystem. Og dette kan du også få tilgang til. Så når disse store gigantene, plattformeierne, går sammen, angriper det norske markedet, foreløpig så vi ganske beskyttet, for vi så små, men de på vei, så vil de disrupte. Og hvem det min eldste sønn kommer til å låne penger fra til å kjøpe sin første leilighet? Kanskje ikke det en norsk bank. Kanskje det en av disse store plattformselskapene, som kobler han sammen med andre som låner ut penger. Og sånn det. Vi er jo laget av sånne mennesker. Da. Vi kjøper det som enklest, som billigst. Og da må sånn gå lager en butikk hvor du kan gå inn. De bruker ansiktsgjenkjenning, sensorer. Du kan handle, spise, putte tilbake igjen, plukke med de varene du vil. De vet alt om dine kjøpevaner. De kjenner deg fra den digitale verden, inn i den analoge verden. Det er ikke lenge til min handlevogn, selvkjørende naturligvis, kommer til å si, Jan, din kone har bursdag i dag. Har du husket å kjøpe roser? Julepresang. På interaksjon med meg. I går kom nyheten om at disse 25 butikkene som Amazon har lansert i USA, nå blir lansert samme teknologien i et 3000 kvadratmeter stort kjøpesenter i USA. Tror dere det kommer til Norge? Det er klart det kommer til Norge. Spørsmålet hva gjør vi med det? Hvordan skal detaljhandelen i Norge stå imot en sånn gigant? Og da jo det store issue som vi har snakket om som tema for i dag, digitalisering. Det er vanskelig når vi snakker om digitalisering, det at det så mange forskjellige utgangspunkt. For en liten bedrift og en stor bedrift. Og en liten virksomhet kan være veldig digitalisert, det bør være det. Og en stor virksomhet kan være det, men ikke nødvendigvis. Enda så det jo en del av oss som mottar PDF-er med anmodning om å printe ut, signere, scanne og sende inn. Og jeg vet ikke om hvordan dere har det, men jeg blir eitende forbanna når jeg får sånt. Og noen av de ivrigste til å gjøre det jo norske banker. Det et paradoks. Det går jo ikke. Men digitalisering så mangt. Men det handler i bunn og grunn om personalisering. Og de fleste av oss bruker jo e-post. Det jo selvfølgelig. De fleste av virksomheter i dag har nettsider med en viss interaksjon og gjør en viss regelstyrt segmentering mot sine kunder. Dette på en måte et minimum av hva virksomheter gjør. Tilpasset anbefaling i kundedialog. Er det mange som ser ned nå da? Fordi de fleste av de flinke norske virksomhetene i dag, de på en måte innen denne kvadraten der. De får til det varierende grad. Men de klarer ikke om de tilpasset kommunikasjon. Min sønn, hvis han har vært på chat med en eller annen leverandør, og han ringer opp, og han har svart på en Twitter-melding, og kanskje postet noe på Facebook, så venter han at den bedriften skal vite at han har hatt dialog i alle kanalene. Det ikke mange steder du gjør i dag. Det en minimum av det vi må få til fremover. Og prediktiv personalisering jo det neste. Jeg ønsker ikke å gå inn, eller min sønn igjen, da, for å bruke han som eksempel, ikke spesielt fornuftig å sende han e-poster med pensjonssparing. Jeg fikk 9-åringen. Til man kanskje burde, men det er en sak. Men det veldig få som har kommet hit at de kan forutsi personalisering og forutsi kjøp. Amazon, på den side, de testet ut et system hvor de begynte å levere bøker på døra til folk før de hadde bestilt. For de visste at de ville ha bøkene. For de vet så mye om kunden. Så det jo kun de store plattformselskapene som får til hele den leksa. Men de får det til, og det de vi møter som konkurrenter fremover. Så mitt anliggende her. Digitalisering, det ikke nok. Vi må gjennom en digital transformasjon. Digitalisering på en måte en forutsetning i dag for å være konkurransedyktig. Så hvilken trussel og muligheter har du? Fordi i dag, de tilgjengelige teknologiene som finnes i dag, de må tas i bruk. Og de må brukes optimalt. Og det på en måte et slags minimumskrav til virksomheter av i dag. Men det jo ikke nok, fordi det kan jo alle gjøre. Det vil jo bare gi deg marginal konkurransefortrinn. Så hvis du tar i bruk alle eksisterende teknologier i din virksomhet i dag, gjennomdigitalisert,
får til den kommunikasjonen med kundene dine, så du likevel bare et lite stykke på veien. For du må se hvordan morgendagens kunder, hvilke krav morgendagens kunder stiller, og hvordan nye konkurrenter bruker disruptive teknologier i sin dialog med sine kunder. Så digital transformasjon, det handler om morgendagens konkurransekraft. Du må rett og slett finne ut hva er det som er verdiforslaget ditt som skiller deg reelt fra dine konkurrenter. Hva er det som gjør at dine kunder velger deg i dag? Så sier jeg, og der er det mange som velger, du må tørre å outsource alt som outsources kan. Sånn? Når skytjeneste for alvor kom på banen, hva gjorde IBM, Microsoft, de store IT-selskapene i USA? Jo, de tenkte, vi av alle har vel de beste forutsetninger for å lage CRM-systemer, ERP-systemer, og så gjør dette, vi er jo IT-selskaper. Så svidder de av hundrevis av millioner kroner, helt til de fant ut at dette får vi ikke til. To, det er ikke kjernevirksomheten vår. Og så outsourcet de det. Så de satt bort til andre bedrifter, så kunne det bedre enn seg selv. Så min første oppfordring til hver en av dere i dag, det er å gjøre ta en hard titt på virksomheten deres, og se hva er det som ikke er vår kjernevirksomhet. Tør å outsource det. Du må outsource det til noen som kan det bedre enn deg selv. Henger du med på det? Så, men en digital transformasjon, når du har gjort den øvelsen, gjennomdigitalisert, outsourcet det som outsources kan, så må du se på kjernevirksomheten din. Hva i kjernevirksomheten din er det som skiller deg fra konkurrentene, og hva det kan du digitalisere. Og målet er enkelt. Du må bli bedre, du må bli raskere, du må bli mer effektiv, og du må bli billigere. Og så brutalt, men så sant er det. Tørre å forstyrre din egen virksomhet. Tørre å disrupte deg selv. Så jeg skal gå avslutningsvis et stykke frem. Gå gjennom 8 konkrete ting til hva du kan gjøre for å komme i gang med det her. Se for deg en dekkprodusent. Hvordan skal en dekkprodusent manøvrere i et disruptivt landskap? Hva er det en dekkprodusent bør tenke på? Hva er det som kan forstyrre en dekkprodusent? Noe som har noen gode forslag? Hva er det dekk kan bli utsatt for av disrupsjon med alle disse teknologiene? Godt poeng. Godt poeng. Hvordan vil kjøpevanene til kundene endre seg? Vil de bruke VR og AR-teknologi? Kjøpes dekk om noen år på en annen måte enn det gjøres i dag? Ja. Hva skjer med selvkjørende biler? Her fra Volvo test-site i Göteborg. Hva skjer med dekk når alle bilene går av seg selv? Hvem skal passe på om de er slitt eller ikke er i orden? Tenke sensorer. Tenke smart IT. Tenke smart og nytt på hvordan informasjonen skal gå fra disse dekkene til produsenten. Hva skjer, som du var inne på, hvis Amazon realiserer det prosjektet her? De har som ambisjon om å levere til sine kunder innen 2 dager i den logiske fysiske verden. Med det prosjektet her, så skal de levere innen 2 timer. Det var ikke mye bruk for dekk da. Jeg vet ikke hvor mange av dere som er på Tinder. Det er aldri noen som svarer når jeg spør om det der. Nei. Vår generasjons første, største frykt er jo dette. Jeg vet ikke om det er noen av dere som har kjent på den følelsen og satt seg en taxi på vei til et viktig møte, og så er du litt sent ute, og så oppdager du at telefonen er borte, den ligger hjemme, hva gjør? Er det noen som kjenner angsten? Eller telefonen er... Jeg har mistet den. Tenk så nært vi har blitt knyttet til den digitale verden gjennom den telefonen. Men jeg har nyheter da, den nye Apple-telefonen. Lanserer Apple 14. Jeg har prototypen på den. Den ser sånn ut. For i morgen så kommer vi til å gjøre alt gjennom et AR-grensesnitt. Vi kommer til å bevege, flytte på ting, møte mennesker, snakke med mennesker. Jeg tror kanskje Apple kommer opp med et bedre design enn det der. Men det er jo allerede i ferd med å skje. Du kan nå kjøpe, handle med ansiktet ditt. Det er testprosjekter i Norge også hvor du gjør det. Og du ser en rasende utvikling på AR- og VR-brilleteknologier. Hvor mange bruker AR-teknologi i bedriften i dag? Her? Ja, det er forbausende få. Er det mange som har VR-briller hjemme? Ja. Fordelen med å være pappa til 5 barn er at julepresangene blir jo lett å velge. Så jeg kjøper disse Oculus VR-brillene til barna, og så lærer de meg hvordan de skal bruke dem.
Det fascinerende med det at jeg har fulgt dette lenge, så har det vært dårlig. Og det har vært dyrt, og det har vært kabler. Dette her sånn standard set, du får kjøpt det under 5000 kroner. Og det funker. Det fascinerende. Og det mest spennende, som jeg synes litt utenfor gadgetbudsjettet mitt, det Microsoft HoloLens AR-briller. $3,500 forløpig. Hvis det noen jeg kan anbefale å investere i, hvis dere har et budsjett til det, så ta en titt på dette. Jeg skal bare vise dere hva du kan gjøre med de brillene i dag. Ikke i morgen, men med dagens teknologi. What if neither language nor distance mattered for me to deliver a fantastic keynote? So let's get her up so she can do full-size Japanese keynote. Render keynote. Neste gang kommer jeg med flytende japansk hologram på forhånd. Og Intel gjør dette her med et prosjekt med å gjøre det med kontaktlinser. Tenk hva det betyr for utdanning, læring, vising, jobbing, hvordan vi kan ta det i bruk i bedriften vår, privat. Og et annet eksempel. Disse brillene blir jo enklere og mindre, så Apple kommer til å knekke. Mark mine ord, i løpet av 2 år så har vi det som sånne briller, så lett å ha på. Da kan du gjennomføre møter, da snakker vi ikke lenger Skype. De som har sveisekurs har en fordel med... Så det mange som kjenner seg inn denne her, antar jeg, blant de godt voksne herrene. Så det sånn at mange sier at... Siri forstår meg ikke. Jeg kan komme med en foretrykkelse som er ganske sikker. Det er ikke mange pikebarn som kommer til å hete Siri i Norge. Men jeg bare synes det moro å vise den her, så kanskje noen av dere har hørt den før. Men Google lanserte nå for 3 dager siden Mena, og det en chatbot Google har laget, som nå knekker Turing-koden. Altså du kan snakke med den chatboten uten at du avslår at det en chatbot. Og de gjør også dette stemmestyrt, og dette gjør de fra utviklet til plass. Det AI-styrt. Google Assistant actually calling a real salon to schedule the appointment for you. Let's listen. What happened now for you? Hi, I'm calling to book a woman's haircut for a client. I'm looking for something on May 3rd. Sure, give me 1 second. Mm-hmm. Sure, what time are you looking for, Ralph? At 12 p.m. We do not have a 12 p.m. available. The closest we have to that is a 1:15. Do you have anything between 10 a.m. and 12 p.m.? Det imponerende? Kommer det til Norge? På norsk? Ja, og det kommer fort. Det stopper jo ikke der. Facebook vil jo lese tankene våre. Og de har et vokabulær på 1000 ord. Det blir noe å gjøre på nærspillet enn å komme hjem etter nærspill. Poste i sosiale medier. Ja, tenk det. Og han gærningen her, han vil jo koble oss til AI. Og det er jo investert, det som er moro med Elon Musk er at han investerer. Han er jo ikke bare svær i kjeften, han putter masse penger bak det også. Så kan dere se for dere en hverdag fremover hvor vi ikke lenger går i butikken og handler. Men du har 3D-scannet joggesko som passer din fot. Du bestiller og printer ut hjemme hos deg selv. Nå gjør jo alle de store skoprodusentene allerede 3D-printing. Og 3D-printing er jo en eksponensiell teknologi som utvikler seg med et vanvittig tempo. Som er vondt å følge med på. Jeg har litt moro av å vise hvordan det der kan disruptes. Fordi jeg har den her som er sånn der, til smart hjemme, av og på av huet lyssystemet. Men den er vanskelig å integrere med eksisterende lysarmatur. Så er det altså en guttunge antageligvis da, på gutterommet, lagt ut en printer, printer den. Genialt! Vet du hva den kostet? 80 kroner. Hvor fin. Gjett om jeg bestilte det. Så han der, hvor han nå sitter, spiller ingen rolle. Han designer det, produserer, printer og selger det. Det er fascinerende. Og nå har de, bare for noen dager siden, så viser de frem hvordan de bruker 3D-printing med lys. De kan 3D-printe i lukkede beholdere, hvor gjenstanden blir til mens du står og ser på. Vanvittig fremskritt i forhold til for eksempel medisinsk utstyr. Både harde materialer og myke materialer. Tenk deg, det er jo Star Trek. De som husker hva det var.
Cup of tea. Printes ut. Så 3D-printere printer nå 100 ganger raskere enn de gjorde bare for et år siden. Tenk hva det vil bety. Ikke bare det, men de printer, faen, dette med 3D-printet hjerter. Og nå har de også laget lunger som virker 3D-printet lunger. Så det ikke bare at 100 blir nye 60, du må bare legge inn en bestilling på en kopi av deg selv i 25 års alder, fortidsvis uten hjerne. Den har du lastet opp. Og roboter, de av dere som ikke kjenner Boston Dynamics, de burde ta en tippe de. De har jo lansert en serie med roboter som gjør mer enn det vi klarer som mennesker i dag. Og det morsomste er nå at Aker har nå faktisk tatt den i bruk. Dette er roboten Spot Mini. Den er nå tatt i bruk på en gassinstallasjon i Nordsjøen. Kommersielt tilgjengelig. Sjekker for gasslekkasjer. Kan operere i farlig terreng. Tenk hva disse robotene kan gjøre. Jeg vil bare ikke møte han karen der på Karl Johan påmontert et maskingevær. For det er jo noe med disse teknologiene nå. Det er skremmende hvor fort det går og hvor nære de blir og overgår oss i funksjonalitet. Fantastiske muligheter, men teknologien kan også vendes mot oss. Og jeg synes det er litt gøy da, som litt humor, å vise den parodien her på en Boston Dynamics-film. Her ser vi robot Atlas. Så vi skal passe oss nøye. Altså, man ønsker å bruke AI og koble det til hjernen din, for hjernen lar seg ikke replikere. Nei. Hvis ikke han tar en backup da. Ok. Teknologi på teknologi som utfordrer oss og skaper masse muligheter. Men hva skal vi gjøre med det? Det er jo det som er alltid utfordringen. Og jeg tenker, dele med dere litt tanker for å komme i gang. Så har jeg prøvd å oppsummere 8 konkrete steg for digital transformasjon. Hva gjør vi? Og det viktigste jeg tenker, det er at du som toppleder for en virksomhet må tenke at dette her er ikke nok en IT-anskaffelse. Det handler ikke om det i det hele tatt. Du må begynne på toppen. Digital transformasjon må drives frem av toppleder i selskapet. Du må få med deg ledergruppen din. Alle må forstå og ha en idé om hva som skjer, og ha en kompetanse nok til å ha oversikt over dette. Og er virksomheten i stor nok, så bør du utnevne en egenansvarlig som har tilstrekkelig budsjett og myndighet til å gjennomføre og drive frem digital transformasjon. Det er viktig. Og i større selskaper så er jo det gjerne det man kaller CDO, Chief Digital Officer. Det må drives frem, og jeg tenker det er viktig å ha en egen tverrfaglig gruppe. På engelsk så sies man gjerne at det er Center of Excellence, som tar utgangspunkter i det aller viktigste, nemlig kundeopplevelsen. Og begynne med den. Ikke gjør som så mange har gjort feil. Starte med IT-prosjekter og utvikle fram løsninger. Start i andre enden og bygg bakover, og så kan IT komme etterpå. Ekstremt viktig. Helt enig med Jan. Og for å komme dit, liksom forstå dette her, så må du kartlegge modenhet. Og det er jo grunnleggende. Hvor er vi hen? Og det mange glemmer da, det er jo at hver bransje har jo ulike utfordringer. Så ta en titt på den bransjen du er i. Og se hva er det som digitaliseres i den bransjen du konkurrerer. Hva er det de andre gjør? Hvor langt har de kommet med å ta i bruk de eksisterende teknologiene? Og hvor mye av kjernevirksomheten sin har de digitalisert? Så det handler ikke bare om å kartlegge egen digital posisjon, men vel så mye hva konkurrentene gjør. Så se på hele verdikjeden. Se hva i verdikjeden din som kan digitaliseres. Kan digitaliseres, automatiseres, selvbetjenes? Kan vi gjøre noe med det? Hvilken verdi skaper det? Hvor kan vi se det er økonomi i det her? Da kan vi bare skyte ned igjen. Altså, her vi har et prosjekt, et sånt fyrtårlig prosjekt gående i Flinga, som heter Fit for Future. Og der har vi vært så heldige at vi har fått en digital modenhetsanalyse som er utviklet av Fraunhofer i Tyskland sammen med SAP. Takk. Som går i hele butikken, som er det vi har som en tilbud til våre flyngmedlemmer. Og den er ikke totalt gjennomgående, men den plukker lavtegnende frukter i bedriften, slik at man kan komme i gang. Veldig bra. Jeg har også et par eksempler på analyser.
så må du nødvendigvis ha en visjon da. Du må rett og slett skjønne det lille smakebiten jeg har vist dere nå på digitale, transformative, nye teknologier som kommer. Hvordan kan det tenkes at dette kommer til å forandre vår konkurranssituasjon? Hvordan vil kundene bli? Hva vil den gjengen som kommer av mine barn og stille til krav til dere? Hva slags forventninger har de? Du må se det bildet for deg og ha en digital visjon om hva slags produkter og tjenester dere har, du har som du kan digitalisere, som er i verdikjeden, og hvordan de vil bli utfordret og endret. Tenk på dekkprodusenten som et billedlig eksempel. Se for deg alt. Tenk. Ta lista. Hvor du på vei? Hvilken organisasjon har du? Hva slags kultur har du i den organisasjonen? Hva slags kunder og kultur av ansatte skal du ha for å få til det der? Og jeg vet at det uttrykket visjon er folk lei av å høre, men i dette bildet her så er det faktisk viktig å se for seg 5 år frem i tid, 10 år frem i tid. Så må du lage en konkret veikart med en plan. Finn de prosjektene som kan digitaliseres, som har kortsiktig gevinst, og er det målbart? Er det økonomisk lønnsomt? Går det an å tjene penger på det? Forfølg det. Er det ikke målbart? Klarer du ikke å se hvor verdien skaper? Kast det. Forstår du det ikke? Dropp det. Hvis det blir for svevende, dropp det. Lag et digitalt veikart med en konkret plan, med tid for gjennomføring, og med hvem som er ansvarlig. Det er så avgjørende viktig for at det skal lykkes. Det må være konkret, og det må ha økonomisk gevinst. Og så er det min kjepphest. Opplæring! Bare innse det. Du har ikke de folka i den bedriften du jobber i dag som kan nok om dette her. Start med toppledelsen. Og det er ikke verre enn at du lager en leseliste for bøker hele ledergruppa skal gjennom. Jeg kan komme med mange gode tips til bøker som bør leses. Så det her skal dere lese. Og så lager du et opplæringsprogram for ansatte. Og si at det er pokka nødt til å ta personlig ansvar. Lag et opplæringsprogram med tilgjengelig kurs, og det kryr av kurs på nett som av høy kvalitet. Og belønn de for å gjennomføre. Si at vi trenger kunnskap innenfor et vidt spekter av felt. Dette er eksempler på kurs dere kan ta. Fullfører disse kursene, ja, så får du en 1000-lapp i bonus. Eller 2 eller 3, og dere får et diplom på veggen. Motiver, skap et insentivprogram som gjør at ansatte har lyst til å lære og ta ansvar for egen læring. Få opp kompetansen. Du kan ikke ansette de folka her. Du må rett og slett lære opp de du har. Og så kan du ansette der det umulig å fylle hullene. Liten kommentar. Telenor har en såkalt 40-hour challenge, som betyr at alle reelle selskaper, Telenor-Norge, nei, faktisk hele gruppe, skal ha minst 40 timer opplæring i året. Ja, genialt. Jeg synes jo dette er så viktig at det burde vært et skattefunn for opplæring. Man burde satt av en halv dag i uka til intern opplæring. Men folk vil jo gjøre dette på fritiden sin, gitt at de får de rette insentivene. Hvis ikke du har tid eller anledning til å gjøre dette i arbeidstiden, så motiver folk til å gjøre det på egen hånd hjemme, privat. Sørg for å få opp kompetansen. Og du må skape en transformativ, innovativ kultur. De nye ansatte som kommer, de forventer at du har et fremoverlent digitalt miljø som de skal jobbe i, hvor de er åpne for endringer, og at endringen kan skje fort, at du kan få lov å prøve, at du kan feile, at du kan sette i gang nye prosjekter som du skrinlegger. Dette er krav som du blir møtt med. Du må skape et miljø og en kultur i bedriften din som er transformativ, innovativ, og som ønsker sånne krefter velkommen. Tenk digitalt. Hurtig. Og så sier jeg, velg riktige partnere. For det er sånn nå, i den verden vi er i dag, så er du pokka nødt til å ha partnere utenfor. Rett og slett som kan det her bedre enn deg. Du må tørre å outsource til virksomheter som kan det bedre enn deg. Er det ikke kjernevirksomheten din? Er det ikke det du kan mest som er kjernen i det du driver med? Ja, så finn riktige partnere. Men finn nå de riktige partnerne som har dokumenterte resultater. Og som kan vise til digitaliseringsprosesser som har vært gjennomført og lykket på under et år. Det er jo så enkelt som det. Og så har vi da dette berømte Google. Det er bare å spørre Google, så finner du disse. Så dokumenterte prosjekter som har vært vellykket på under et år, det er en god regel for å velge partner. Og bare innse at du har pokka nødt til å finne gode partner for å lykkes med en digital transformasjon. Og så er det kanskje litt overraskende, jeg sier tenk kortsiktig. Sånn? Gå for de korte gevinstene. Sånn? For det er jo sånn at det som er fascinerende med digitalisering, det er jo lettere enn noensinne å skape verdier.
Men det ikke nødvendigvis så lett å fange de. Så det hjelper jo ikke om du skaper gode, innovative, digitale løsninger, hvis du gir de bort, som jo den store megatrenden vi ser. Du må ha modeller, forretningsmodeller, som sørger for at du skaffer en del av den verdien, og beholder den selv i din virksomhet. Så du må prøve å feile fort, vrake prosjekter som ikke lykkes, på vei mot den store visjonen som bør være 5 og 10 års perspektiv. Er vi enige? Ja, bra. Så bra. Så har jeg igjen, som jeg sa, jeg har gitt dere noen linker. Digital Norway har en digital modenhetsanalyse. DeFi har det også. Den faktisk ganske god. Men helt fascinerende, så laster du en gammel versjon av Excel-regneark når du henter den. Og så er det en internasjonal igjen, som kanskje kan matche den du har funnet. Jeg vil anbefale å se på det. Så hvor er vi på vei, folkens? Det går himla fort. Roboter får autorisasjon som kunderådgivere. Chatbotter snakker med nesten alle ansatte. Alibabas chatbot håndterer 25 millioner samtaler med over 90% treffsikkerhet. Og de nærmer seg snart 100. Ja. Roboter er ikke lenger slik at, eller AI er ikke sånn lenger at de bare forstår å oversette tekst. De forstår kontekst. Ja. Hva betyr det for oss og verden da? Det mest skremmende perspektivet er jo at så mye som 2 milliarder arbeidsplasser blir automatisert bort. Det høres jo helt spinnvilt ut. Mens andre undersøkelser viser at AI, ja, det skvetter unna en del, men det skapes flere jobber enn vi mister. Det er gjort undersøkelser, grunnlige undersøkelser i Norge. 6-33% eksisterende arbeidsplasser innen 2030 blir berørt. Det er 840 000 arbeidsplasser. De endrer karakter eller forsvinner helt. Og da er det ikke nok at vi har alle de studentene som vi har på besøk i dag. For det holder ikke at vi utdanner oss i høyskoler og universiteter. Vi må hver og en av oss ta ansvar for vår egen kompetanseoppgradering. Og det som er moro med dette, og da går jeg tilbake til starten min, fordi etter at PC-en kom, så ble 1500 nye jobbtitler skapt. Tenk det, ja. Jobbtitler vi ikke ante fantes før PC-en kom. Hvor mange jobbtitler vil bli skapt de neste 5 årene? Så jeg tenker, før jeg oppsummerer, så tenker jeg jeg skal oppsummere med å dele litt med dere noen bøker som har gjort inntrykk på meg. Og den første er Hararis 3 bøker. Og for nysgjerrig, hvor mange som har lest de? Det er godt over snittet, folkens. Det er bra. Jeg vil også anbefale Kelly med Megatrender 30 år. Se her. Den forteller hva som har skjedd og hvorfor det er dømt å fortsette å skje. Og så er det en interessant bok fra Kai-Fu Lee, som forteller hvorfor Kina kommer som de kommer. Den får du gysninger av å lese, altså. Og den mest viktige boka for dette publikum, som jeg vil si vil være først på lista for ledergruppen deres, det den boken her, om digital transformasjon av, Thomas M. Seaburn. Det den mest konkrete, håndfaste boken jeg har lest om digitalisering. Den består på lista. Og så vil jeg bare nevne Flipboard. Er det noen her som bruker Flipboard? Ja, det er det. Det er snitt mer gjennomsnitt. Det er veldig få som har oppdaget den tjenesten. Det er publikasjoner med innhold fra all verdens kvalitetsleverandører. Fantastisk tjeneste, gratis. Jeg lager da tavler for mine felt. Jeg har 28 tavler. Og hver gang jeg leser om nanoteknologi, eller det ene eller andre, tenker jeg, herregud, må jeg opprette en ny tavle, for det skjer så mye. Jeg dabber. Så det er veldig mye jeg ikke rekker å lese. Men jeg har gitt dere følgende. De beste artiklene på de 28 tavlene har jeg samlet her. Så hvis dere er interessert i den tjenesten, så finner dere det. Bare for å legge til meg. Storehaug anbefales. TED Talk er jo en høydare. Der ligger det 100 000 av flotte foredrag om hvilket som helst tema. World Economic Forum. Masse bra innhold. Anbefales. Og så er det jo, vet jeg jo, kanskje jeg kommer i konkurranse med deres utdanningsprogram, men det er jo disse 3 store opplæringsplattformene av kvalitetsleverandører fra USA, hvor du kan ta 10 000 av kurs innen hvilket som helst emne. Masse av det er gratis, og noe av det koster nesten ingenting. Så hvis du skal ha et opplæringsprogram for dine ansatte, bla gjennom de 3 her. Og så min kjepphest, AI kommer til å forandre verden. Finnene, vi hadde en fra Finland her. Hun er ikke her lenger. Ja. Finne har jeg jo stor beundring for, de har jo skjønt hvorfor vi må gjøre stats på lærere og stille krav til utdanning og betale i tillegg. Men de har også utviklet Elements of AI, som er et 30-timers grunnkurs i kunstig intelligens.
som alldeles gratis. Du får to vekttall hvis du da flytter til Finland og ruller deg inn på et universitet I Finland. Det veldig bra grunnkurs I kunstig intelligens. Det kommer til Norge nå på norsk. Det I Norge nå. Ja, det ikke på norsk ennå. Nei, det kommer til Norge på norsk. Det blir presentert sammen med AI-strategien til regjeringen. Så det bra. Også for dere som I industrien, så vil jeg bare nevne denne siten her som heter appliedai.com. Der kan du gå inn og finne use cases for din industri med AI-prosjekter som tatt I bruk og lese om casene, som jeg vil anbefale sterkt. Og så har jeg da, courtesy of you, I research til dette lille innlegget, samlet en del linker, som dere da kan ta og lese I kveld. Hvor dere kan gå I fordypning. De første samlingen, det var digital transformasjon. De to andre handler om samfunn og kunstig intelligens. Og jeg tenker da med avrunde og si at vi står overfor en eksponensiell teknologiutvikling. Vi I det vippepunktet hvor doblingen gjør at de neste to årene kommer til å skje mer enn det har skjedd I hele verdens historie samlet til nå. Om ikke det skjer de neste to årene, så skjer det garantert de neste fire. Og det kommer til å snu opp ned på måten vi jobber, måten vi lever, hvordan vi blir utfordret privat og på jobb. Og det jeg tenker, det fantastisk verdiskapning som skjer foran våre øyne. Og Norge kjempegodt posisjonert til å ta del I den verdiskapningen. Og så det samtidig grunn til noe bekymring. For vi får besnærende teknologier dyttet inn fra det store verden ute, som fristende å ta I bruk. Vi på vei inn I en verden hvor vi I realiteten kan vite alt om alle I sanntid. Satellitter fra verdensrommet kan ta høyoppløselige bilder av oss og følge oss på landjorden. Det stiller noen utfordringer når det gjelder datasikkerhet, tingene sikkerhet, som vi bør være oppmerksom på. Og jeg mener jeg har jo betenkeligheter når ansiktsgjenkjenning nå blir tatt I bruk på Gardermoen. Det ikke vært et pipp om det I media, en diskusjon om det greit. Politisjefen I København vil gjerne ta det I bruk for å fange skurkene. Det så lett for oss å si at ja, men det høres så smart ut, så slipper han å gå gjennom alle disse opptakene manuelt. Men vil vi et sånt samfunn? Teknologien kan gi så mange muligheter, men vi må stoppe opp og tenke oss litt om. Så jeg tenker, AI jeg ikke bekymret for jeg tenker AI vil forsterke oss og forsterke våre ferdigheter, og gjøre at vi vil få mer tid til det som det viktigste, nemlig kontakt menneske til menneske. Vi vil kunne bruke teknologiene for å gjøre dialogen og kommunikasjon med andre mennesker bedre og mer effektivt. Og det et samfunn vi vil. Så jeg tenker vi må ta hver og en av oss ansvar for personlig kompetanseoppgradering og sørge for at vi kan overlate verden til våre barn og barnebarn til et sted som vi alle kan være stolte av. Og så vil jeg gjerne med de bevingende ord si at følg meg gjerne på storhet.no. Jeg skriver mye om disse temaene. Og så var det veldig hyggelig å være her I dag. Så hvis det noen spørsmål eller kommentarer så tar jeg selvfølgelig imot de. Men først applaus! Oh,